President, forslagene om en felles kystvakt, altså styrke yttergrensehåndteringen gjennom felles ressurser og om nødvendig mot det landet hvor det bryter sammen forespørsel eller vilje, det springer jo ut av en situasjon hvor man har store problemer med å håndtere både yttergrense og de konsekvensene som migrasjonen fører med seg. Og det er klart at for Norge som ikke medlem av EU og beslutningssystemet, selv om vi er med i Frontex og Schengen, så kan det ha mer dramatiske prinsipielle konsekvenser enn et EU-medlemsland. I Norden har vi hatt passfrihet og i realiteten felles grense siden 50-tallet. Der har resten av Europa kommet lenge etter oss. Er statsministeren bekymret for at denne utviklingen også kan rokke ved denne delen av det nordiske samarbeidet? Statsminister Erna Solberg, vær så god. President, det er jo mange urovekkende tegn knyttet til hvordan Schengen-systemet fungerer. I september jobbet alle EU-landene aktivt med å få til en bedre fordeling av forpliktelsene knyttet til flyktninger, etablere bedre registreringssystemer, bedre hjelpesystemer. Det har i liten grad skjedd. Det er under 500 mennesker som er relokalisert innenfor den relokaliseringsmekanismen. Det er veldig mange ting som ikke er oppe og står enda. Det undergraver jo i utgangspunktet. Hva har skjedd som svar på det? Det som har skjedd er at vi har grensekontroll mot Tyskland og Danmark på fergene våre. Sverige har grensekontroll mot Danmark. Danmark har mot Tyskland. Det er klart at vi har, selv om vi har jo allerede nå sett en konsekvens i forhold til den frie bevegeligheten mellom de nordiske landene som en konsekvens av at det ikke fungerer ute. Og det er bekymringsfullt. Det er vanskelig, men vi må også ha kontroll over hvem som kommer inn. Og derfor så er det en utfordring hvis ikke Schengen fungerer, også for de nordiske landene.